vokse opp, så jeg var bare nødt å komme meg hjem. Så skal du se hvordan det ser ut her. Det er ikke så veldig gøy. Vek svart, og så masse med garnblåser rundt forbi. Du må passe på. Jeg er glad jeg har vindusvisker som virker. Til Reisafjorden. Det er en ganske lang tur. Så jeg satt over disse her grunnene her. Inn i enden av den der fjorden her. Og nå tester jeg dybder mellom 20 meter og 70 meter. Jeg har sett litt i zigzag. Det begynte jo å blåse opp i går, så jeg avsluttet etter 13 liner. Nå begynte det å blåse, så da tok jeg til ved, avsluttet og kjørte hjem. Det er jeg finner glad gjorde for. Fytt, det er grisen, det blåste. Så nå blir det spennende å se om det blir noe fangst her inne i enden. Eller om det er totalt misslykket, siden det er ingen andre her på fiske. Så, men det får vi ikke se før etter jeg er ferdig å trekke. Krøsse fingrene. Min første sei! Det var vel egentlig litt uvant. Fisk igjen. En bitte liten torsk. Fine torsk, ja. Men det er jo ikke det jeg skal ha. Jeg skal kveite for helvete. Kanskje torsk. Ja, dette.
Nei, reise av fjorden. Jeg har ryga reise, men faen ikke kveite her. Faen på tredje stampen og fått fire fisk. Ja, det kommer en torsk til. En torskeplass dette her. Å fy faen, nå er leie. Lys, kom en kveite nå for helvete. Jeg hadde blitt jævla glad. Kommer det endelig en liten torsk igjen. Det var ikke rare greiene. Men det er ny rekord for meg med torsk i hvert fall. Jeg har aldri fått så mye torsk før. Det var en fin en. Slutten her. Siste line. Nå er båten full av line. Fått noen småtorsk. That's it. I dag er det tapsprosjekt. Men jeg kjenner det nattvis snøret. Så jeg kan jo krysse fingrene at det er én skikkelig fisk. Jeg kjenner det, det er ganske stort. Så får jeg se det sånn. Den er klar. Ikke mer lenge før, altså. Flotte størrelse.
redda dagen, helt i slutten i dag også. Er det mulig? En fisk gjør at du går fra minus til pluss. Nå skal det faen bli godt å komme hjem. En torskepinn også. Fantastisk å se på. Så det er en opplevelse.